Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg har altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i dine bygningen, fatter du? Forut.
Dette ser ikke bra ut. Yeah.
Der General ist beeindruckt. Ja. Das war merkwürdig. Gut, du Nachsehen. Større enn jeg trodde. Jeg trengte den her.
Geh mal nachsehen. Må være her i nærheten. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig? Du kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt å stoppe det. Come here.
Følg meg. Hva har skjedd? Skal til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for ham. Dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De leter etter oss. Vær klar. Skynd deg. Tyskerne, de kommer. Vi må komme oss ut. Vi må stoppe dem på å produsere mer kontroll. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe seg fra. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort denne tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.
La meg bli med. Du må fortsette fremover, Solveig. Solveig, våkne opp!
Som du kan se i de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvannet, Kain. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. De laster tungtvannet over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Der er vannet.
steder igjen nå. Ammunition. Keine Überlebenden finden. Gott steh uns allen. Rapporten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Nydelig. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Ja! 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 Ja
Den metallduken. Det her, jeg må ødelegge alt. Der Kain. Tyskerne oppe å være tungt vannet der. De tønne der. Det bør holde. Det må finnes mer tungtvann som på vei til bunkersen.
han på graven. Han ska vara på det. Thank you.
Jesus, du.